landstilene. Jo, uten lys, uten tro på vengene sine. Jeg vet det, så jeg surrer begge klofuttene sammen. Så drar jeg henne langt lenger inn, inn i et hjørne. Og med pusta hånd, begge to, bare et par huvud klikker fra henne, så slipper jeg det. Og konfronterer henne fra motsatt hjørne, på kne, med halsen spredt fram. Jeg samler alle sanser i ei retning, og åker fram på kne mot henne, sakte og helt stille nå. Har rykt øynene inn i stilling, og funnet en retning på vengene og fornebbet. Jeg er kommet så nær, at jeg kan kjenne på råfuglnebbet med tunga. Først så kutter jeg tenne rundt klofuglen. Halsen min er stinn av parfymer. Jeg kjenner på nebbet med tungespissen. En svagt, salt, rotten lukt. Jeg smaker bare konjak. Jeg kaller meg konjak. Og hun lukter tallinn igjen. Så kjenner jeg at hun blunker. Hun lar meg få legge boasjalet rundt fjølhalsen og spytter seg litt nå, og angst for å bli kippet. For nakken brekt, slik ørnefangeren har lært meg. Et raskt knekk og dyret er ditt. Men da jeg lakket opp klørene hennes røde med neglelakk, så lute hun kroppen svagt fram. Tre fortær og ei baklo på hver fot. Knallrøde! Hun rører ikke konjakken min. Hun puster vått på meg når jeg stryker langs vengene og legger hovedet mitt på halsen hennes lenge. Og jeg har lengtet så. Så gjør jeg meg fri. Løfter takhellet over oss. Står oppreist og skriker ut. Et hopp, og hun er på skuldra mi, og ser langt framfor oss. Sammen så går vi til folk. På fiskerheimen så sitter hun og skraper i resten av teksten, og ser meg skifte til genser og jeans, mens jeg slurper gloheit kaffe. Det har vært lenge nok for oss nå. Ute er hun straks på vingene, og sirkler innover, opp blir borte. Etter dette første møtet, så treffes vi alltid siste veka i november, eller hun sender ei av de yngre søstrene, ei av bleksene, til ørnehuset i Ura. Resten av året så hender det at jeg må gå inn i kleskottet og gni ansiktet i strasskjolen. Når jeg må ha stor luft og større mot.